Kjære alle sammen, tusen takk for i går. Veldig kjekt å se dere igjen alle sammen. I dag har jeg jo med en liten overraskelse til oss alle sammen, og den skal jeg vise om ikke så alt for lenge. Men først la meg egentlig stille det samme spørsmålet som gruppa her gjorde i første sangen. Vet dere egentlig hva ordet helse betyr? Ja, det stammer fra det gammelnorske ordet heil, som betyr hel eller helhet. Ja, det betyr altså ikke fullkommenhet, det betyr ikke skadefrihet, men det betyr heil. Vi har lyttet til pasienter og brukere i arbeidet med den nye primærhelsemeldingen. De sier at den kommunale helse- og omsorgstjenesten er oppstykket for det med å bygge den opp rundt profesjonsgrupper og diagnoser, ikke menneskene. Brukerne og pasientene, de sier, tjenestene må tilpasses den enkelte bruker, ikke den enkelte diagnose. Det er ikke bare klokt sagt, jeg mener det er riktig også. Vi har mange tjenester som er gode hver for seg, men vi mangler helheten. Kvinnen på 80 år får gode omsorgstjenester hjemme, men hun har knapt nok møtt fastlegen sin og har gått på de samme medisinene i mange år. Mannen på 40 år får god hjelp av fysioterapeuten for den vonde ryggen, men han har ikke møtt psykolog, selv om de vonde ryggsmerkene kom samtidig med de vonde tankene. Vi deler inn tjenestene våre etter diagnose, etter kroppsdeler og etter alder. Det blir for mange biter, det blir for lite helhet. Og dette er jo egentlig barnelærdom, bokstavelig talt. Da husker kanskje den planen om den flotte skyskraperen som ble til en lavblokk, fordi Lego-brikkene lå rundt omkring i hele huset. Eller det flotte puslespillet som plutselig manglet både en solnedgang og en hest, fordi brikken ikke var samlet på samme sted. Og kjære dere, det er nå på tide at vi setter sammen brikkene. Det er på tide at vi lager helhetlige tjenester for hele mennesker. Og dette er nettopp det vår primærhelsemelding handler om. Den skal opp i statsråd, som Bjørn sa, i dag. Så den er jo egentlig ikke offentlig enda. Vi legger jo veldig vekt på at kongen skal se meldingen først. Dette er en veldig royal, tror regjering, så det er vi opptatt av. Men jeg har fått lov til å presentere den for dere her i dag. Og dette er da overraskelsen som jeg skal vise dere. Dette er stortingsmeldingen om primærhelsetjenesten. Den er døpt, som Bjørn sa, framtidens primærhelsetjeneste, nærhet og helhet. Den er 166 sider lang og veier omtrent 700 gram. Og som fedre flest er jeg både spent og stolt og forventningsfull. Og nå skal jeg fortelle dere hvorfor. Og la meg da begynne med organiseringen. Som Jan Tore sa i går, så for 70 år siden så bestod helsetjenesten i kommunen stort sett av en distriktslege og en sykepleier. De jobbet sammen. Det året jeg ble født, i 1971, så var det 20 000 ansatte i de kommunale pleie- og omsorgstjenestene. I dag er det over 130 000. Dette er det meste som har kommet etter distriktslegen og sykepleieren jobbet sammen, har blitt organisert som separate tjenester. Det gjelder fastlegekontorene, det gjelder helsestasjonen og skolehelsetjenesten, det gjelder hjemmesykepleien og sykehjemmene, det gjelder fysioterapeutene og det gjelder ergoterapeutene. Denne utviklingen den har faktisk fortsatt helt frem til i dag. Mens den ene helseministeren etter den andre har snakket seg rødkinnet om samhandling, har nye tjenester som har kommet til, som frisklivssentraler og intermediæravdelinger, blitt etablert helt på siden av eksisterende tjenester. Ikke nok med det. Mange steder har de også blitt lokalisert på ulike steder
med få eller ingen møteplasser. Disse tjenestene har jo ansvaret for de samme menneskene, men de har separate journalsystemer og deler ikke informasjon. Men finansieringsordningen utformet ulikt for ulike tjenester. Og for å si det sånt, legoklossene ikke bare spredt utover flere rom, de også spredt utover flere etasjer. Puslespillsbrikkene har ikke bare funnet veien under den mørke sofaen, noen av de også havnet ute i hagen i det overgrodde bedet. Og det ganske innlysende hva vi må gjøre, vi nødt til å samle bitene på samme sted. Vi må samlokalisere tjenestene våre. En dør inn gjør det enklere for brukere og pasienter som usikre på hvor de skal gå. Det vil også selvfølgelig legge det rette for bedre samhandling mellom ulike helsepersonellgrupper. Men det å være under samme tak ikke det aller viktigste. Det viktigste å arbeide sammen. Vi ønsker ikke bare samlokalisering, vi ønsker også samorganisering. Vi mener at arbeidet må organiseres i flerfaglige team, en type team som en internasjonalt kaller for primærhelseteam. Dette et team som har ansvar for helse- og omsorgstjenester til en gruppe mennesker med forskjellig alder, kjønn og diagnoser. Primærhelseteamet fungerer som en utvidet allmennlegepraksis. Kjernen i teamet vil være allmennlegen, sykepleieren og administrativt personell. Teamet skal ikke bare ha ansvaret for å behandle sin gruppe pasienter. De skal også ha ansvar for å koordinere tjenestene. Det spesielt noen grupper som har stor nytte nettopp av flerfaglige team. Mennesker med kroniske sykdommer vil få bedre oppfølging om å organisere arbeidet på denne måten. 65-åringen som både har diabetes, kols og hjertesvikt, han trenger medisinske undersøkelser, opplæringen hvordan han skal leve med sykdommen, og systematisk oppfølging fra helsepersonell som kjenner både hans behov, men ikke minst også hans ressurser. Det vil han få gjennom et sånt team. Vi må organisere tjenesten vår på den måten, så opphever vi også skillet mellom fysisk og psykisk helse. Mennesker med psykiske lidelser og rusavhengighet har store behov for helhetlige tjenester og hjelp til å mestre hverdagen i lokalsamfunnet. Det er jo her de skal leve livene sine. Både SINTEF og OECD har påpekt at tjenester til mennesker med psykiske lidelser og rusproblemer for svake og for dårlig koordinert i kommunene. Og i går lærte vi ganske mye om hva det hadde å si for deres livsutsikter. En undersøkelse fra Kunnskapssenteret viser at mange med rusproblemer synes de får for dårlig oppfølging der de bor. En av deltakerne sa det på denne måten. Jeg har fått dårlig hjelp av kommunen, aldri fått tilbud av noe, bortsett fra rusopphold. Under samhandlingsreformen fikk kommunene plikt til å betale hvis utskrivningsklare innbyggere med somatiske sykdom ble liggende på sykehus. Formålet det var å tydeliggjøre hjemmekommunens ansvar for disse pasientene. Men det var noen pasienter kommunen slapp å betale for. De med psykiske lidelser og rusproblemer. Vi har fått klare signaler at dette har påvirket prioriteringen i kommunen. Det vil vi ha slutt på. Derfor tar vi sikte på å innføre betalingsplikt for utskrivningsklare pasienter, både innen psykisk helse og rus. Det vil vi gjøre tidligst i 2017 for å gi kommunene muligheten til å forberede seg. Sånn vil vi tydeliggjøre hvor hovedansvaret ligger når sykehusbehandlingen avslutter. Det betyr ikke at spesialisthelsetjenestens sitt ansvar slutter, men noen må ha et hovedansvar, og det vil være i kommunen. En liten andel av befolkningen har komplekse behov og sterkt hjelpetrengende. Mange av de eldre, men mange av de også under 67 år. For disse vil ikke primærhelseteam være tilstrekkelig. De vil trenge egne oppfølgingsteam som kan koordinere tjenesten på best mulig måte. Vi vet at mange av de med komplekse behov får for dårlige tjenester
fordi samhandlingen mellom sykehus, hjemmetjeneste og fastlege ikke er god nok. Det er svært viktig for oss å heve kvaliteten på tjenestene til disse pasientene. Og det hørte vi veldig mye om i går. Men i fjor så fortalte også NRK om 71-åringen som i løpet av noen få måneder flyttet 16 ganger mellom sykehus og ulike kommunale tjenester. Sykehuset skyldte på kommunen, kommunen skyldte på sykehuset, og kvinnen som ble stadig flyttet orkte til slutt ikke klage lenger. Pasienter med komplekse behov, de trenger ofte behandling på sykehus, men de trenger også ofte avansert medisinsk oppfølging når de skrives ut. Når pasienten skrives ut, så varsles kommunen. Men de færreste sykehus eller kommuner varsler fastlegen. Den som har ansvar for den medisinske oppfølgingen av pasienten, får altså ikke beskjed. Fastlegen vil nok etter en stund få tilsendt pasientens epikrise fra sykehuset. Men epikrisen sendes derimot ikke til hjemmesykepleien i kommunen, som har den daglige kontakten med pasienten. Resultatet av mangelfull oppfølging i kommunen vil alt for ofte bli en ytterligere forverring av helsetilstanden. Og en ny innleggelse på sykehus. Og dere har sett disse eksemplene, og det har jeg også. Men så har jeg heldigvis også sett eksempler på at en klarer å gjøre noe med det. Eidsbergs kommune, som dere kommer til å høre om mer i dag, har prøvd ut noe de kaller en virtuell avdeling for eldre pasienter som skrives ut av sykehus. Sånn får de oversikt over pasientens behov og ressurser. Sånn finner de ut hva kommunen kan bidra med. Og alle som blir skrevet ut fra sykehus blir skrevet inn i den virtuelle avdelingen. Her får pasienten tett oppfølging av et eget team som samarbeider med andre tjenester i kommunen. Teamet består av en sykepleier med masterutdanning i geriatrisk sykepleie og en fysioterapeut. Pasienten får så raskt som mulig en klinisk omfattende undersøkelse av sykepleieren, der både legemidler og ernæring blir vurdert. Sykepleieren bestiller også time hos fastlegen i løpet av 14 dager. Og fysioterapeuten vurderer behovet for rehabilitering. Sammen med hjemmetjenesten lager sykepleier og fysioterapeut så en individuell plan for hver pasient. Og den planen, den er basert på nettopp pasientens egne mål den første tiden etter hjemkomst. Et av de første spørsmålene som stilles er nettopp det viktige spørsmålet. Hva er viktig for deg? Dette er klokt tenkt, men det er også klokt gjort. Det aller klokeste de har gjort er å nettopp organisere tjenestene rundt pasientens behov og ressurser. Jeg vil nevne en gruppe til som vil ha nytte av mer flerfaglig arbeid. Mange barn og unge med sammensatte behov får heller ikke den hjelpen som de trenger. Her er også det koordinering og samhandling det skorter på. Og det er veldig alvorlig. For faller du mellom alle stoler som ung, er det veldig stor fare for at du faller utenfor. Utenfor i skole, utenfor i arbeidsliv. For noen uker siden så besøkte jeg Bjørnholt skole i Oslo, sammen med Forandringsfabrikken og psykisk helse-proffene som dere hørte i går. Der har de egne miljøteam. I disse teamene så deltar skolehelsetjenesten med helsesøster og psykolog, miljøarbeidere og minoritetsrådgiver. Målet er å forebygge helseproblemer og frafall. Barneombudet pleier å si at barn er ikke vanskelig. Barn har det vanskelig. På Bjørnholt skole er de opptatt av akkurat det. De arbeider i målrettet for å finne årsaken hvis en elev oppfører seg dårlig. Sånn fanger de opp barn og unge som trenger hjelp. Og vi har varslet nå at vi skal lage en egen ungdomshelsestrategi. I denne strategien så skal vi se på hvordan vi sikrer helsetjenester som tar høyde for unge mennesker med spesielle behov. Se på tilgjengelighet, kapasitet og tverrfaglige tjenester til ungdom og unge voksne. Og se på hvordan vi skal sikre gode overganger fra barn til ungdom
fra ungdom til voksen i helsetjenesten. Ved å organisere arbeid i team så utnytter vi også kompetansen bedre. Vi vet at mange fastleger strever med å få tider til å strekke til. Vi vet at mange pasienter de også synes at tiden er knapp når de først har kommet til legen. Pasientombud Inger Marie Sommerseth i Nordland fortalte nylig til NRK at hun mottar mange klager om nettopp dette. Når legen har dårlig tid, så blir det en stresssituasjon. Man føler kanskje som pasient at den er til plage, og tør ikke ta opp ting en lurer på, sier hun. Hvis fastlegen jobber i team med andre fagfolk, så frigjør vi mer tid til pasientene. I andre land så utfører sykepleiere og andre personellgrupper mange oppgaver som hos oss bare står på fastlegens arbeidsliste. Jeg mener det er på tide at vi tenker nytt om dette i Norge også. Sykepleiere kan for eksempel ta seg av oppfølging og opplæring av pasienter med kroniske sykdommer. De kan holde oversikt over hva behov pasientene på listen har. Og gjennom klokere organisering og klokere bruk av kompetansen til fastlegene, får vi mer tid til å konsentrere seg om brukere som har de sammensatte behov og de kompliserte medisinske problemstillingene. Vi vil legge altså det rette for primærhelseteam med å endre både regler for organisering og finansiering. Og vi nå starter et arbeid med å utrede hvordan vi skal gjøre dette på best mulig måte. Og la oss fortsette nettopp med det, kompetanse. For når du har fisket fram Lego-brikkene under sofaen, eller har funnet fram puslespillsbrikkene fra enten Ingemannsland under sofaen eller Allemannsland i blomsterbedet, så er det klart til å komme i gang og bygge. Men vent litt. Erfarne Lego-byggere og rutinerte puslespillsproffer vet noe som mange ikke vet. Det nytter ikke å sette deg sammen bitene på morfå om du skal bygge en himmelhøy skyskraper eller lage et fint bilde. Du skal må vite hvordan du skal gå fram for å lykkes. Du må rett og slett ha kompetanse. Og det er ganske rart, synes jeg, at når vi snakker om skolen vår, så er alle enige om at det er lærerens kompetanse som er mest avgjørende for barna våres mulighet til å lære i skolen. Men vi snakker mye sjeldnere om betydningen av kompetanse i helse- og omsorgstjenestene i kommunen. Mange snakker veldig mye om de varme hendene. Det er selvfølgelig viktig, men vi må begynne i mye større grad å snakke om de kloke hodene. For de som jobber i helse- og omsorgstjenesten i kommunen, de gir mye mer enn omsorg. De behandler, de veileder, de hjelper mennesker til å mestre sykdom, kroniske sykdommer og funksjonsnedsettelser. Noen av de mest komplekse pasientene våre får sin helsehjelp i kommunehelsetjenesten. Og det er fullt ut mulig å gi god helsehjelp med god omsorg. Derfor har vi behov for mer og bredere kompetanse i den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Vi trenger flere med helsefaglig og sosialfaglig kompetanse. Flere av de må ha høyere kompetanse. Og vi trenger flere med bred klinisk kompetanse. Vi har tidligere lovet en handlingsplan for rekruttering, kompetanse og fagutvikling i omsorgstjenesten. Det løftet skal vi innfri. Men vi har bestemt oss for å utvide planen. Så nå lager vi en handlingsplan om kompetanseheving i hele kommunale helse- og omsorgssektoren. Så vil vi også vurdere om innholdet i de helsefaglige grunnutdanningene holder høy nok kvalitet. Vi vil undersøke om praksisen i utdanningene er god nok, og vi vil se på om dagens videreutdanningstilbud faktisk møter de behovene som er hos pasientene og i tjenesten. Og vi vil utrede etablering av en bred klinisk videreutdanning på masternivå. Men vi kommer også til å stille klarere krav til kompetanse. Vi vil lovfeste en liste over profesjoner som kommunene må ha for å gi
innbyggerne de tjenestene de trenger. På den listen så skal det stå lege, sykepleier og fysioterapeut. Det skal stå jordmor og helsesøster, og det skal også stå psykolog. Vi ønsker å gi tydelig beskjed om hvilken kjernekompetanse alle kommuner må ha for å gi gode tjenester til innbyggerne sine. De fleste kommunene vil trenge flere profesjoner for å gi gode og helhetlige tjenester. Kommunen må vurdere hvilke kompetanse de trenger ut fra innbyggernes behov, men det er en type kjernekompetanse som kommunene ikke skal kunne velge vekk. Jeg håper mange av dere fikk med dere vårens nyhet om hva unge nå vil utdanne seg til. Ja, de vil ikke lenger bli noe innen media. De vil nå bli noe innen helse. Søknaden til helse- og sosialfagutdanningene har økt med nesten 10% fra i fjor. Søknaden til sykepleierutdanning har økt med 17%. Og jeg håper selvfølgelig, og det tror jeg dere også gjør, at denne trenden skal holde seg. Så er det kanskje noen nok fra kommunen som nå lener dere litt sånn lett tilbake i stolen og tenker at endelig skal turnusen gå opp. Beklager, folkens. Vi kan ikke lene oss tilbake, hverken dere eller jeg. For gjør vi det ikke spennende, faglig, attraktivt å jobbe i kommunen, så vil disse også forsvinne til sykehusene eller til SAS. Og da må vi over på det neste temaet, som er avgjørende for det, nemlig ledelse. For igjen tilbake igjen til puslespillet og byggeklossene. Vi vet jo hva som gikk galt når vi var små. Du husker det halvferdige tårnet som raste sammen, eller puslespillet som aldri ble fullført. Årsaken var ofte at enten ingen eller alle ledet arbeidet. Vi har flere lederutfordringer i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Det skyldes at sektoren har for få ledere, det skyldes mangel på kompetanse, og det skyldes problemer med å rekruttere god ledelse. Helsetilsynet har avdekket svikt på en rekke områder i helse- og omsorgstjenestene til eldre. Svikt i behandling, svikt i legemiddelhåndtering, svikt i ernæring, svikt i kunnskap om regelverk og anbefalinger. Og helsetilsynet har gitt klar beskjed om hva som må til. Tjenestene må styres. Personellet må ikke overlates til seg selv. Det er ikke nok at den enkelte tjenesteyter leverer faglig gode tjenester. Det krever også en klar og tydelig ledelse fra toppen og nedover på alle nivåer. Så vi trenger ikke bare et kompetanseløft, vi trenger også et lederløft. Derfor vil vi bedre tilgangen til lederutdanning og stille tydelige krav til ledelse. Og derfor har vi også gitt helsedirektoratet i oppdrag å etablere en ledelsesutdanning i de kommunale og fylkeskommunale helse- og omsorgstjenestene etter modell av rektorskolen i skolen. Vi kommer også nå til å åpne det nasjonale topplederprogrammet som har vært reservert for de som jobber i spesialisthelsetjenesten til også å omfatte de som jobber i kommunehelse- og omsorgstjenesten. Og la oss da snakke om det aller viktigste, brukerrollen, eller heller la oss kalle det for hovedrollen. For vi har lært alle sammen, fra vi var ganske små, at vi ikke skal behandle folk forskjellig. Og det er jo en veldig god regel på de fleste områder i livet, men ikke på alle. Vi får stadig mer kunnskap som viser at sykdom og medisiner gir ulike utslag på ulike mennesker. Det viser at ulike mennesker trenger ulik behandling. Dette forskes det mye på når det gjelder kreftmedisin. Det kalles persontilpasset medisin. Persontilpasset medisin gir ikke bare bedre behandling, det gir også mindre overbehandling og færre bivirkninger. Jeg tror at dette også kan overføres til andre områder. Vi må rett og slett, for å sette det på spissen, bli flinkere til å gjøre forskjell på folk i helsetjenesten. Det er ikke viktig bare når det gjelder å behandle sykdom, det er også viktig når det gjelder det å hjelpe folk til å mestre sykdom. Det er ikke sånn at alle har utsikter for å bli friske når de drar hjem fra sykehuset eller fra legekontoret. Da trenger de nettopp en persontilpasset hjelp
til å mestre sykdommen. Det jo sånn at det som viktig for noen, helt uviktig for andre. Det som gjør livet lettere for noen, gjør livet tyngre for andre. Og da må vi slutte å spørre pasienten hva det som i veien med deg, og begynne å spørre pasienten hva det som viktig for deg. Og det nettopp det de gjør, de 76 kommunene som deltar i læringsnettverket med nettopp navnet «Hva viktig for deg?». Målet å utforme tjenester etter hva den enkelte pasient opplever som viktig. Sånn blir ikke bare tjenesten bedre. Da bidrar vi også til at pasienten tar i bruk sine egne ressurser. Commonwealth sin internasjonale undersøkelse av helsesystemer viser at Norge ligger bak andre land, både når det gjelder brukerinvolvering, brukerorientering og utnyttelse og bruk av brukernes egne ressurser. Seniorforsker Ingeborg Strømseng Kjetne ved Kunnskapssenteret har sagt det på denne måten. Det kan virke som om systemet dårlig på å legge det rette for at folk skal mestre helseproblemene selv. Dette betenkelig, både fra pasient- og samfunnsperspektivet. Og jeg helt enig med henne i det. Derfor vårt store prosjekt å bygge pasientens helsetjeneste. Det målet for alt det vi gjør i helse- og omsorgsdepartementet. I folkehelsemeldingen så sidestilte vi fysisk og psykisk helse. Det å være ensom like skadelig som å røyke. Og det altså ingen oppfordring til å røyke sammen med gode venner. Men en klar beskrivelse av hvor farlig ensomhet Og det like viktig å bli hørt og sett som å spise frukt og grønt. Helse- og sykehusplanen vår skal ikke bare handle om de store sykehusene som utfører kompliserte operasjoner og avanserte transplantasjoner. De skal også handle om de små sykehusene som med hjelp av moderne teknologi gir førsteklasses behandling nært pasienten og som hjelper folk til å mestre sykdom der de bor og lever. Med fritt behandlingsvalg så gir vi pasienten muligheten til å velge mellom behandlinger på statens regning i stedet for å vente i den offentlige køen. Sånn reduserer vi unødvendig venting. Vi gjør mye, og pasienten står i sentrum for alt det vi gjør. Og kanskje en eller annen i salen sukker litt stille og tenker at noen helseministre tror det så lett å snu opp og ned på alt. Og han Høie, han vet jo ingenting om mine trange budsjetter, ingenting om de mange og lange møtene, eller de fulle innboksene og de ubesvarte anropene. Nå må jeg innrømme at jeg har vært på noen lange møter og opplever at jeg har trange budsjetter og en full innboks jeg også, men jeg forstår at jeg kan oppleve det. Men det kan godt være at jeg ikke vet, men jeg vet allikevel et par ting. Jeg vet at det å skape gode tjenester nødvendigvis ikke handler om å arbeide mer, det handler om å arbeide smartere. Vi vet at gode tjenester ikke nødvendigvis handler om å bruke mer ressurser, men å bruke de ressursene vi har på en bedre måte. Og jeg vet at det å skape gode tjenester ikke alltid handler om å endre loven, det handler også ofte om å endre holdninger. Og så kan jeg si at dere egentlig kan slappe helt av, for jeg tror ikke at det mange av dere som sukker i fortvilelse over en helseminister som vil mye. For jeg tror at dere også har kommet her fordi dere også vil mye. Og det er jeg veldig glad for. For jeg vet jo at denne meldingen om primærhelsetjeneste, det er en, på mange måter en form for bruksanvisning. Og så vet jeg at det jeg og dere som skal gjøre jobben i etterkant. Og kjære alle sammen, det nettopp vi som her i dag, som skal sette i sammen bitene. Det vi som skal bygge en helhetlig tjeneste for hele mennesker. Det vi som skal skape pasientens helsetjeneste. Og jeg gleder meg veldig til å gjøre det sammen med dere. Tusen takk.